Iqra-Bisharo, og jeg er 20 år gammel, og jeg går på første år i kunsthistorie og visuelle studier. Jeg er fra en kunstnerisk familie. Farfaren min er en kunstner, og foreldrene mine har jo supportet meg på en måte fra jeg var liten med kunsten og alt. Og jeg er interessert i arkitektur også. Og de i studiet mitt, de er jo interessert i forskjellige ting. Jeg er jo interessert i modernismen, mens noen andre er interessert i klassisk kunst eller arkitektur, eller det er litt forskjellig. Vi pleier å gå på galleriåpninger sammen på estetisk aften på torsdager. Vi elsker film, så vi går på filmvisninger her på campus sammen. Og ser på filmer også sammen hjemme. Vi elsker filmer.